Hei og velkommen til 12. episode av NFKs julekalender. I går så var vi på Tinnemyra, og Tinnemyra det altså riktig svar på gårsdagens quiz. Som alltid, av med en gjest. Velkommen skal du være. Da kan du bare egentlig presentere deg selv, eller ta av nissemaska. Yes. Det var sjefen over alle sjefer, nemlig Per Arne Hansen. Nå skal jeg slutte å se på deg, Brekken, nå skal jeg se i kamera. Pia. Yes. Dette her jo ikke et vanlig show, dette et juleshow. Ja, jeg ser det. Så det vi lurer på egentlig, hva ønsker Per Arne Hansen seg til jul? Nei, jeg pleier ikke å ønske meg noe spesielt. Jeg fornøyd med det jeg får, jeg. Ja. Det pleier ikke å være så mye. Sokker men, og slips. Ja, sokker og trusser. Ja. Det det jeg er fornøyd med. Så ja. Det liksom ikke, det var, når jeg var ungdommen, da var det litt mer viktig. Ja, ok, ok. Ja. Og så går det jo rykter om at du har litt egen vri på julekalender, at du har kontraktsforhandlinger da fra 1., 2., 3., 4., 5. oppover helt til julaften, der du setter deg ned med Johansson som nummer 1, Parkstad nummer 2 og så videre. Stemmer noe at det din type julekalender? Nei, det vel ikke det, men sånn som det har vært i fjor, så ble det jo veldig seine forhandlinger, og det ligger jo litt annet enn nå, det en lang sesong, men jeg tror vi kommer i gang før 1. Okay. desember. Så, ja. Ja. Da vet vi det. Ok, vi har et lykkehjul. Det skal spinnes. Da det altså sort å synge en julesang. Du rynker på nesa. Ja, nei, jeg kan jo ikke synge, så det nei, det ikke noen andre som kan. Det har vært verre, bidrag her enn det du kommer med, det helt sikkert. Ja, ja. Men jeg håper at hvitt juledikt. Og grått fripass. Fripass? Ja, skal vi være snille med P. Hansen siden han sjefen? Ja, ja, vi går for grått. Ja, da det bare å spinne egentlig. Ja, vi se. Ah, det ble fripass dessverre. Ingen får høre P.A. synge i dag. Vi prøver igjen neste år, men nå i hvert fall klar for Ping Pong Challenge. Det gleder vi oss til. Vi ses igjen i morgen. Yes. Jeg klar for dagens quiz. Den som følger. Hvor mange kamper har undertegnede på benken i årets Obos-liga? Alternativ 1 0. Alternativ 2 1. Alternativ 3 2.